Jeg så nettopp filmen Sønner av Norge, og jeg synes det var veldig fengende. Du ble veldig dratt inn i filmen, så du ble også veldig rørt. Og så likte jeg også at du ikke på en måte kunne forutse hva som kom til å skje videre. Veldig bra. Og jeg så filmen nå i dag, og jeg synes det var en fantastisk innlevelse, og jeg synes at filmen var utrolig bra. Og jeg kastet terningen, og det blir en 5. Jeg synes filmen viste veldig godt i forhold til far og sønn, hvordan det er med grensesetting, faktisk. Og vise hvor dramatisk ting ofte må bli før det kan snu seg, eller... Så absolutt en film å se. Terningkast 5. Sterk femmer. Absolutt.